Det er ikke så mange som kjenner meg, men jeg kjenner meg igjen nå, for at, fordi at jeg ble så utrolig lang når jeg vokste opp. Jeg ble, på det meste så var jeg oppe i 2,18, faktisk. Og så sa, og det, så sier kona at du skal ikke gå til fotpleier, altså. Og nå jeg enig, nede i 1,69. Ja, det gjorde det. Jeg håper ingen ble støtt over det, men jeg får så mye træler under beinet. Jeg har en tendens til å si som det er, altså. Og så vil jeg, nei, altså nå begynner vi å nærme skjulten. Og det som jeg vil gjøre, det er å virkelig takke disse guttene her. For at jeg fikk være med oss og spille. Det har kostet meg noen kroner, men... De skulle ha 6000 kroner. Så fikk jeg hos kommunen, vi fikk spydet kommunen, som betaler veldig mye for meg da. Vi fikk pruttet den i 1800 kroner, og så har jeg en egenandel på 900. Og jeg synes du skal gi applaus, for det er snakk om etikk. Å hjelpe folk, så finnes det ikke noen maga til den gjengen her, og det er jeg sikkert enig i. En skikkelig applaus for utenfor. Thank you.
It's now or never, my love won't rain.